Hva var det du skulle si til henne? Heia! Hei, bloggen. 1, 2. Safe, you know what it is, bet that up. Mr. 305, now let me explain to you my life. Hei! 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 Hei, hei! Hei! Hei, vi er KFM-blogg. Jeg fikk ikke plass armene. Hei, velkommen. Nei, ikke velkommen. Det er så vanskelig å si det. Jeg vet det. Hei. Hei, vi er KFM-blogg.no. Nei, opp. Hei. Nei! Hei. Hei, vi er Du må vente litt før du sier det. Du må si. Jeg tror jeg sier det, dere klarer ikke å si det. Jeg må egentlig ikke sitte sånn her. Nå er det så bra. Ja, men du bare... Hei! Så sitter du og så jeg bare kommer. Jeg bare... Ok, vent da. Det er helt umulig. Jeg vet det. Ja da, det skal vi. Du. Blæ! Jeg heter det. Vent da. Og i dag skal vi... Rokke! Ok, prøv ut en gang.